Stavanger, the most beautiful city. I Vestlandets hovedstad, der skinner solen. Nå i morgentimen er det bare 8 grader der, men det skal bli 17 grader. Og det er jo ikke så verst i Stavanger. Det blir en fin dag. I morgen så skal temperaturen begynne å falle, og i løpet av noen få dager så kan du risikere at temperaturen faller med 15 grader, stod det på tekst-TV i går. Og hvis det stemmer, så blir det jo bare 2 grader. Jeg håper ikke det slår til. Det er kaldt nok normalt i Stavanger. 2 grader høres jo grusomt ut. Nytt dagen i dag i alle fall. 17 grader og sol fra skyfri himmel. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap. Og det er hedenskap. Hedenskap, folk. Det begynner å stige her oppe. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Nå var det sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Hedenskap, folk! If you don't have any art, you're pretty much lost. Hedenskap, folk! Uten å fødselen til!